هل فستر من لهم فجر كل مغرب هل سبيسر كهل داك من أين أرنا أندري ديلو كروبن فستر كهل Han ser feil, han hører feil, han går feil, han holder feil, og så videre. Mens magen faster. Dette, kjære brødre, heter mashaqqa. Det er bare strev. Man får ikke noe belønning av det. Man får ikke hidayah, veiledning av det heller. Mujahada er en person som faster slik Allah, og som har fortalt han å gjøre. Magen faster, øynene faster. Ørene faster, hele delen av kroppen faster. Det er mujahada. Allah subhanahu wa ta'ala veileder han, gir han en mer veiledning og mer nord, lys i hjertet hans, og han får belønning for det også. Derfor lærde sier, kjære brødre, før vi gjør en gjerning, en god gjerning, først må vi tenke om jeg gjør dette riktig eller ikke. Og spør Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, veilede meg til riktig måte. Det er det viktigste. Så en person kan være en stor abid. Men gjennom en baksnakking, kjære brødre, det ødelegger alt. Aisha radiyallahu ta'ala anha sier at baksnakking ødelegger gode gjerninger akkurat som ild brenner ting. Så baksnakking, kjære brødre, er en stor synd. Så alhamdulillah, sheikh, velkommen å snakke om det. Rasul sallallahu alaihi wa sallam på veien til Aqsa, han så en mann svømme, og han spiste stein, og fylte magen full av stein. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam spurte Jibril, han sa, «Å Jibril, hva er dette for noe?» Jibril alaihi salatu wasalam sa, «Ja, Rasulullah, han var en av de som pleide å spise renter.» Renter er haram i islam, kjære brødre. Det er ikke tillatt. Altså, måten Allah subhanahu wa ta'ala beskriver renter i Qur'an, altså, han beskriver andre ting som er haram i Qur'an. Svin er haram, ikke spis svin. Ghiba, ikke spis, ikke gjør ghiba, ikke gjør det, ikke gjør det. Men renter, فأذنوا بحرب من الله ورسوله قرر أنصف كريك مت الله ورسول الله عليه وسلم som betyr at kjære brødre, altså en mu'min som virkelig frykter Allah subhanahu wa ta'ala, han vil offre livet sitt for å ikke gjøre det. Kan vi stå for Allah subhanahu wa ta'ala og krige mot Allah subhanahu wa ta'ala, hva slags liv er det vi lever av? Altså vår konge, vi det er derfor vi ikke ser baraka. Vi ikke ser baraka i vår familie. Altså, vi lever i et hus. Det er ingen kjærlighet i vår familie. Det er ingen baraka i vår familie. Ingen kjærlighet med mor og far og barn. Og så klager vi. Det er, altså... Har vi noen gang tenkt hvorfor? Hvor lever vi? Hva spiser vi? Rasul sallallahu alaihi wasallam sa det velkommen tid. Folk vil spise riba og haram. Altså vil gjøre dua til Allah subhanahu wa ta'ala, fa'anna lahu al-ijaba. Og sånn kan Allah subhanahu wa ta'ala akseptere det. Hans klær er haram, hans mat er haram, hans hus er haram, og så videre. Allah. På veien, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam reiste gjennom Misr, Egypt. Og Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, han fikk lukte en veldig nydelig parfyme, lukt som han aldri hadde lukt før. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam spør, «Ja, Jibril, dette her har jeg ikke luktet før. Hvor er det det kommer fra?» Jibril alaihi salatu wa sallam sier, «Ja, Rasulullah, den lukten kommer fra graven til Asia, radiyallahu anha.» Og ja, Rasulullah, Asia vil være kona di Jannah, radiyallahu anha. Fire kvinner her i verden er de beste kvinner, som noensinne har vært og vil være. Asia, Maryam, Khadija, Fatima.
Og blant alle de, Maryam radiyallahu anha, beste. Hun hadde Isa alaihi salatu wassalam. Og Allah når han beskriver henne, «Wa kanat min al-qanitin». Al-qanit er en kvalitet av en mann som tilber Allah subhanahu wa ta'ala hele natt. Du har en stor styrke, sterk styrke for å tilbedes til Allah subhanahu wa ta'ala. Maryam radiyallahu anha hadde det. Hun var en stor abida til Allah subhanahu wa ta'ala. De fire kvinner, kjære brødre, de hadde en tilknytning, en ilaqa med anbiya alaihimu salatu wa sallam. De adlydet anbiya, og de gjorde hva anbiya alaihimu salatu wa sallam gjorde, derfor de fikk den statusen her. Radiyallahu anhum najma'in. Alt dette jeg fortalte dere, gjør at jeg forteller dere, kan dere kanskje åpne en bok av Sira. Det står ikke at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fikk se en gruppe folk fra veien til Masjid al-Aqsa til Mekka til Masjid al-Aqsa, eller han så lukte til Asia fra Mekka til Masjid al-Aqsa. Men ahadith som har kommet innenfor dette her, kommer altså med ordet thumma. Og thumma kommer i arabisk for noe etter, for eksempel صليتو ثم خرجتو eller صليتو فخرجتو jeg ba og så gikk jeg ut eller fa alfabetet fa jeg ba فخرجتو så gikk jeg ut. Og derfor dere vil se i bønn ulema har gjort ikhtilaf mellom om når imam går ned til ruku' skal vi vente til imam går ned til ruku' eller skal vi gå med han samtidig. Og ulema som sier at vi beveger oss etter imam har beveget seg, deres delil er hadith som står thumma, altså raka'a nabiyu sallallahu alaihi wa sallam thumma raka'a, at Rasul sa gjorde raka'a, gikk ned for ruku', så gjorde vi ruku', og thumma gir en mening at Rasul sa som gjorde hele sin oppgave, og så kom vi etterpå. Og noen ulema mener nei at i det øyeblikket Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imam beveger seg, så beveger en muqtadi også. Dens delil er faraka'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faraka'na. Og de bruker ordet fa, og fa betyr litt ta'qib, med en gang. Altså når en gjør noe, så gjør vi det med en gang. Men thumma betyr at når en gjør noe, så venter vi til han har gjort hele oppgaven, så gjør vi det etterpå. Og det er derfor det er ikhtilaf i det. Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala forteller at en når han, imam har gjort oppgang, så går vi etter ham. Mens andre ulema mener andre ulema mener at når imam har gjort hele oppgaven, så går vi etter ham. Mens imam Malik, imam Abu Hanifa mener at vi går samtidig med imam. Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han reiser nå, og han har kommet frem til Masjid al-Aqsa. Måtte Allah subhanahu wa ta'ala gi oss abilitet, evnen og sjansen for å lese salat i Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa har vært et veldig hellig sted for muslimer, for Allah. Og Masjid al-Aqsa var qibla for muslimin for Kaaba. Det var qibla for muslimin for Kaaba. الله سبحانه وتعالى سير القرآن سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله أصو رنت مسجد الأقصى صهار بي 600 بركة رنت مسجد الأقصى وستشت بركات أنبياء عليهم الصلاة والتسليم باري مسجد الأقصى